I denne videoen skal vi gå gjennom de vanligste kirurgiske instrumentene, når de brukes og hvordan man enklest håndterer dem. Vi starter med pinsetten. Pinsetten er et gripeinstrument som brukes til å holde vev stabilt når man syr, eller holde vev til side under operasjoner. Her ser du en kirurgisk pinsett. Den har tenner på tuppen som gir den gode gripeegenskaper. Den anatomiske pinsetten er flat med riller, som du ser her. Pinsetten holdes som en penn med pekefinger og tommel mens den hviler på langefinger. På den måten får du god kontroll på pinsetten med et avslappet grep. La oss gå videre til saksen. Saksen brukes til klipping av tråder og vev, eller til disseksjon i vevet. Den mest stabile måten å holde saksen på er med tuppen av ringfingeren og tommelen i hvert sitt hull. Støtt saksen med langefinger og pekefinger, da får du god kontroll og et stabilt grep. Unngå å ha fingrene for langt inn i hullene, dette gir mindre bevegelighet. Ved å holde saksen med fingertuppene får du mer presise bevegelser og god rotasjonsmulighet. Det finnes flere typer sakser. Her ser du en skarp disseksjonssaks, og her ser du en butt disseksjonssaks. Nålholderen brukes til å holde nålen under suturering og er et gripeinstrument med låsemekanisme. Den holdes på samme måte som saksen, med tuppen av ringfinger og tommel i hvert hull. Langfinger og lillefinger støtter ringfingergrepet som gjør det stabilt, mens pekefinger holdes ut på skaftet for økt presisjon og støtte. Det er lurt å øve på å låse og åpne nålholderen slik at du behersker dette under suturering. Prøv å unngå å holde fingrene for langt inn eller i et for hardt grep. Da vil nålholderen kunne gå i låst stilling, og det blir vanskeligere å åpne den. Her ser du korrekt bruk og god utnyttelse av rotasjonen i håndleddet når man skal sy. Nå skal vi se på suturpakken, hvordan den åpnes og hvordan man tar ut nålen. Suturpakken gir oss mye informasjon. Her har vi en ikke-resorberbar 3/0-sutur med 3/8 krumning og skjærende nål. Når man åpner suturpakken, ligger nålen slik at man kan ta den rett ut med nålholderen uten å ta i den med fingrene. Nålholderen låses 2/3 inn på nålen med 90 graders vinkel. Da får man god kontroll på nålen, samtidig som man unngår å skade spissen eller trådfeste. Tråden kan du legge under pekefingeren for å ha kontroll på den. Når du syr, har du nålholderen i din dominante hånd og gjør en supinasjonsbevegelse, sånn som dette. Nå skal vi se på skalpellen. Den består av et håndtak og et blad som kommer innpakket. Skalpell finnes også som engangsutstyr. På håndtaket ser du en skrå linje som viser hvilken retning bladet skal settes på. Du åpner bladet og ser hva som er frem og bak ved å se på den skrå linjen. Når du skal feste bladet i håndtaket, tar du tak i bladet på den butte siden med nålholderen. Hold skaftet i ro mens du trer bladet på frem til du hører et klikk. Du holder skalpellen som du ville holdt en penn, da har du god kontroll. Eller du kan holde den med støtte av pekefingeren over, slik som dette. Når du skal legge et snitt, vil du treffe vevet med 90 grader og ha jevne, presise bevegelser. Unngå å vinkle skalpellen. Når du skal ta av bladet, bruker du igjen nålholderen. Hold skaftet i ro mens du tar tak i bladet helt nederst. Løft opp og trekk forsiktig av og kast bladet i gul boks. Det siste instrumentet vi skal se på er arteriepinsetten, også kalt en peang. Dette er et instrument som blant annet kan brukes til å stoppe blødning fra avskårne blodårer under operasjon. Den har rillet gripeflate og er lett krummet, og den holdes på samme måte som saksen. Hvis du vil lære mer om de ulike instrumentene, kan du lese mer i e-læringen.